hva du gjør da som gjør at det tre personer uavhengig av hverandre som som mener at du fortjener en sånn drømmedag? Nei, hva skal man si da? Det altså, man gjør noe tydeligvis riktig da. Man hører det så har med folk ut da. Så, ja, så man gjør pris på dem man gjør rundt seg. Så da vil du bare henge mest mulig med dem. Det sosialt vesen, så har du lyst til å ha med ut. Og så har du tydeligvis valgt deg venner som, som vet å sette pris på, på god folk. Det helt rått. Jeg vet ikke, nei, som sagt, det vet ikke helt hva jeg skal si. Det jo ikke forventet. Det var sinnssykt artig. Se hva du finner det her, da. Jeg har fått litt tips her, da. Så jeg fant igjen noen putter, da. Hvordan prøver vi her? Kjennes utrolig det ut. Men jeg må passe på det kullene fikk jeg her, så man må ha noe litt annet putter, da. Jeg spilte med Katarina her, da. Hun putter jo med kåseaviar vanligvis, men hun bytta til, til JK i dag, fordi de... Skulle tåle vær med det. Ja, sant. Så ble det det. Så er jeg glad i rocktre. Din kjem, når det koster. Hvertfall for min arm. Det gikk så straight til meg. Så det har vi et par av der. Og så får noe skikkelig straight, så har vi Mako. Og så Firefly putter. Må prøve den. Har ikke prøvd. Må prøve å klare å finne ut av puttinga, så må prøve noe annet. Det garantert putterne står på, ikke? Jo, det alltid putter. Det alltid putter. Det alltid putter. Og så ble det en Andrew Morwood Firebird. Og en Greg Barsby Eagle. En Thunderbird. Jeremy Colling. Og Pigeon. Det kjennes utrolig del ut. Fin innspillsdisk. Både forehand og backhand. Ja, sant. Vi jobber med forehand, så det blir fint. Ja, det helt hyggelig. Så jeg veldig glad i T-Bird 3, så det ble to Ricky T-Birds. Og Destroyer, må jo jobbe litt med å få en armspin til den gjengen, men det kommer. Det synes Evan som er med her, han kaster inn med... Ja, han kaster den bra, så da regner jeg med at jeg får det til det også. Og så en Thunderbird. Jeg kaster jo en del Thunderbirds, synes det fantastisk fin disk. Sidewinder ble anbefalt av her nå, så den kjennes. Veldig spennende disk. Ikke, ja, nei, spennende. Rate. Jeg føler at så mye som jeg skjenker med forehand, så kan jeg hjelpe meg til å komme tilbake uansett. Så den er veldig grei. Et par kåse Pro Rock. Kjennes utrolig godt. Den er straight, eller? Skikkelig straight hvis du tar i litt. Ja, i starten er litt, litt overtabelt. Ja. Også, men plastikken sliter seg inn ganske mye fort, når det kjærper under. Så etter noen måneder så vil jeg merke at det går. Veldig, veldig rett. Ja, nei, men det er rette disk å trenge. Så det er en G-Star Destroyer, som også Evan har kastet utrolig bra dag, så han får best ord på han at han... Jeg har ikke tatt noe du har kastet bra dag, Tori. Jeg har kastet så mye bra dag. Nei, da. På vei til at den andre Destroyeren skal funke, så er den for fin på veien. Start med deg. Ja, ja det høres helt fantastisk bra ut, det. Ja. Jeg har kjent at jeg ble litt sånn, begynt å sikre etter noen av de selv. Nei, det var mine nok.